Stavanger, the most beautiful city. Ja, riktig god fredag. Helgen startet jo ganske grått i Stavanger, men i løpet av formiddagen nå så kommer regnet sannsynligvis til å gi seg. Det er ikke det at det blir så voldsomt bra vær, men oppholdsvær er nå tross alt bedre enn regn. Og i morgen også kan det faktisk bli oppholdsvær. Men det blir ikke noe sol, og det blir ingen varme og ingen glede. Så finn på noe annet enn å sole dere i alle fall. Ha en riktig god helg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten lovverksende! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot!